Litt ufint av Filip Kiss, men det var ingen kontakt her. Prøvde å provosere fram med frispark, får det ikke. Ser det kan Stambik kjøre kontra. Osanjai, Toppus, Brockmann sent inne. Ikke noen frispark til Filip Kiss der heller. Lumansa Lembi skyter. Har to situasjoner der med kaptein Filip Kiss, målskåreren. Vi kan hente opp de. Skal gjerne sette den en gang til, det med Skjønsberg, for jeg er helt... Jeg er sikker på at han ikke har noe kontakt. Det så ikke sånn ut. Her ser vi. Det ingen kontakt her. Det er litt med støvlen. Det er skulderen her, men det var jo... Det på ball der, Kjønsberg.